Man har ganske mange urter som man kan spise bare i gressplenen sin. Her for eksempel, løvetann. Og før den får blomster, så er den kjempegod. Det er ikke rart at kaninen er glad i den. Litt sånn, litt bitterere enn rucola, men god. Ved siden av her, så kommer rylliken. Den får hvite blomster etter hvert. Og nå, på denne tida, så er det nesten som dill. Achillea millifolium. 1000 blader. Bitte små. Kjempegod. Nå har jeg fått løvetann inn på kjøkkenet. Der er den. Så er jeg heldig å ha litt gressløk i hagen. Men hvis man bor et sted hvor det er ramsløk, som ligner på linjekål, men som tydelig lukter hvitløk, så kan man bruke det. Eller man kan bruke løkurt. Det må jeg vise dere en annen gang, hvordan det ser ut. Og her er rylliken. Det skal jeg ha oppi en bolle med potetsalat. Poteter, kokte poteter med olje og eddik og litt salt. Litt sirup. Så blir det kjempegodt.